Før det kunne høstes slike avlinger, så var det kanskje store og små steinrøyser også her. Det har vært synbare beviser på at svært mye av den norske jorda, og dermed også den norske bonden, han er rik på én ting, og det er på stein. Det har vært mer strev enn rikdom med all denne steinen. Og i folkesangen så står det også noe om steinrøys og svelt i hjert. Men dagens jordbruker, han ser seg om etter maskiner som kan skille stein ifra jorda. Og det er stor interesse for den utviklingen som er i gang når det gjelder disse spørsmålene. Vi har vært på et par demonstrasjoner der slikt utstyr blir vist. Vel møtt. Jeg håper vi skal få en hyggelig og lærerik dag. Forholdene skulle ligge godt til rette her. Vi har nærmest dyrka jord her, og vi har nydyrkingsjord, og vi har jord som ikke er dyrket, og alt er under arbeid, så her skulle vi få forhold for alle. Det som skal foregå er at jeg først skal innlede litt, komme noen momenter i forbindelse med håndtering av stein. Etterpå skal vi presentere det utstyret som vi har med oss, og så skal firmaene få vise hva dette utstyret duger til. Så litt om harvene. Skal vi klare å harve opp stein, så må vi ha kraftig utstyr. Og disse harvene vi har med oss her, det er harver som jeg vil kalle nybrottsharver. Og harver som skal harve opp stein må ha fjørende tinner. Vi har to typer her. Vi har to harver med stive, fjørbelastede tinner, og vi har en harv med direkte fjørende tinner. Fordelen med disse, det er at når disse harvene treffer en stein, så vil tinnene gi litt etter og gi steinen anledning til å begynne å trille opp i overflata. Og det er vesentlig. Samtidig som at harvene da slår ut, harvtinnene slår ut når de treffer jordfast stein, og vi kan kjøre med stor hastighet med disse harvene. Å dyrke steinrik jord med gravemaskin, det er av de nyeste metodene i nydyrkinga. Denne graveskuffa, den er ganske bred, og i botten så har skuffa åpninger som slipper jord og småstein igjennom. Men de grøvre steinene, de blir da liggende att, og de kan lastes over i en tilhenger eller en dumper for å kjøres vekk. Avstanden mellom spilene i botten på skuffa, det bestemmer da hvor stor stein som skal fjernes. Det er lettest å skille stein ifra jorda når det er ganske tørt på feltet. En ny og bredere skuffe ble prøvd siste høst, og den hadde noe lengre tinner og er noe større, og den gikk fint, forteller amanuensis Hans Aamodt ved Landbruksteknisk institutt. Om stein skal legges i rader, i røyser eller kjøres vekk senere, det er da noe som kan bestemmes ut ifra forholdene i den gitte situasjonen. Det beste er vel å bli kvitt den så fort som mulig. En småbruker i Sørskogbygda i Elverum, han heter forresten Jørgen Lindbergsengen. Han har gått og fundert på ideer til en steinplukker. Og et maskinfirma i Brumunddalen, de har da ført disse ideene over til en ny steinsamler. Den er montert direkte på traktoren, og blir da mest som en potet eller en rotvekstopptaker, bare med den forskjellen at den skiller stein og jord og fører stein over i tilhengeren. Den arbeider 165 cm bredt. På nybrott så har den greid opp til 17 kubikkmeter stein per time. Det tilsvarer 1,3 dekar i timen. Og med mindre stein i jorda så greier den selvsagt større areal per time, og det gjelder jo for alle disse maskinene. Denne danske småsteinplukkeren, den har 1,2 meters arbeidsbredde. Jord og stein føres inn i en trommel og skilles der, og stein føres bakover og ut til sida hvor tilhengeren går. Åpningen imellom spilene avgjør da hvor mye småstein som blir med.
Den går ned til en 10-20 centimeters dybde etter forholdene, og på forhånd så bør da stein over 20-25 centimeter være fjernet. Prøvene viser at en halv til 0,7 dekar per time går det an å ta når det er, da blir fjernet henholdsvis 25 og 17 kubikmeter stein per dekar. En kanadisk maskin for overflatestein. Det er vel pioneren blant steinsamlerne her i landet. Den arbeider i 1,6 meters bredde. Samleriva den fører her stein over i beholderen som tar om lag 500 liter. Maskinen den er robust og går noe på side, så traktorkjøren ikke behøver å sitte så vridd som når maskinen går rett bak traktoren. Prøvene viser at med for eksempel 12 kubikmeter stein per dekar så greide den et halvt dekar i timen, og med bare 3 kubikmeter så var den oppe i 1,7 dekar per time. Overflatestein etter pløying og harving, det går bra. I Trysil er det særlig oppfinnsomme karer når det gjelder forskjellige landbruksmaskiner, og de har bygget en slepesteinsamler, hvor stein og jord skilles over et kjettingbelte. Beltet det drives da av en hydraulisk motor. Og så her føres stein bakover til en beholder på 650 liter, og som da tippes over i tilhengeren. Denne her den går både på nybrott og på dyrka mark, og arbeidsdybden avhenger av forholdene, det vil si steinmengde og fuktighetsforholdene i jorda. Prøver viser at fra en halv til 1,7 dekar per time med steinmengder på 30 og 4 kubikmeter per time tilsvarende. En gardbruker i Vestre Toten har også lansert en steinsamler, dels da etter samme prinsipp som den kanadiske steinsamleren. Denne kan arbeide i to forskjellige bredder, det vil si det er to typer, en på 1,3 og en på 1,8 meter. Og det er jerndrive med 4 kammer som fører stein inn i samleren. Beholderen på maskinene, de tar da henholdsvis 420 og 650 liter. Den passer bra for å rydde spredt overflate stein eller på nybrott, for eksempel etter dyrking med gravemaskiner. På nybrott har den i prøve ryddet fra 1,1 til 2,9 dekar per time med steinmengder på 10 og da også ned til 3 kubikmeter per dekar.